Fridtjof Soheim aktuell med sesong 3 av Lilyhammer. Privat han gift med skuespiller Henriette Stenstrup som aktuell I programmet Dritsent med Edel. Her viser hun svært røye scener, noe Fridtjof ikke har noe problem med. Ja, nei, altså, jeg skiller jo veldig mellom henne profesjonelt og privat. Jeg tror alle oppegående mennesker forstår at jo drøyere du kan være on screen, jo mindre drøy du kanskje I virkeligheten. Det gjerne litt sånn. Så det jo en karakter hun har utviklet som hvor varemerket å være så drøy som mulig. Så det har ingenting med virkeligheten å gjøre. Men hjelper den av til å komme på ideer og utarbeide ting og sånn, eller? Ja, det klart vi chit-chatter jo mange prosjekter vi, og briefer hverandre og prøver å være ærlige og objektive på hva vi synes bra og hva vi synes dårlig. Så vi har jo absolutt... jobbesessions hjemme, hvor vi hjelper hverandre med å utvikle materialet. Det klart. Så du har ikke noe problem med at hun liksom viser en såpass drøy side av seg selv og kropp og alt mulig, da? Så moro at det. Ja, nå har vi akkurat sett første episode av Lilyhammer sesong 3. Kan du fortelle oss litt hva vi kan forvente oss? Ja, altså, når det gjelder min karakter I hvert fall, så har jo han fått litt, som litt sin egen story i sesong 3 nå, så han jo litt, sånn, litt tyngre med I serien nå enn tidligere sesonger, og har liksom sitt eget løp, da, og det har vært veldig morsomt å jobbe med det. Sin egen historie som ruller og går uavhengig av det andre, liksom.